Hei, kan jeg spørre deg om noe? Heisan, kan jeg spørre deg om noe? Ja. Det er gode videre, for skjønner det er noen jeg leder etter. Ja. Altså noen er veninner nå. Ja. Så skulle hun gå inn skogstur, skjønner du? Ja. Opp der i heia. Går det videre skogsvei opp der, vet du det? Jeg er helt usikker egentlig. Ja. Jeg har ikke vært så mye egentlig. Å nei, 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 nei. Jeg har ikke så gå på tur så mye, men... Å nei, nei, akkurat. Jeg forstår det. Jeg forstår det. Nei, men da får jeg se. Da får jeg bare ringe til henne da og høre med henne. Hvis hun har tatt bilen ned dit, så... Ja. Kan det være at du ser liksom en parkerplass eller noe? Ja, det kan jo også. Ja, men det er kjempefint ut. Takk skal du ha. Ja, ha det godt. Hei.